På butikken. Kunde, hei, hvor finner jeg melken? Ansatt, hei, melken står borte ved kjøledisken, rett ved brødet. Kunde, tusen takk. Har dere økologisk melk også? Ansatt, ja, den står på øverste hylle til venstre. Kunde, supert. Og hvor er kassen? Ansatt, rett frem og til høyre. Kunde, takk for hjelpen. Ansatt, bare hyggelig, ha en fin dag. Kunde, takk, i like måte. På kaffe. Kunde, hei, kan jeg få en kaffe latte? Takk. Barista, selvfølgelig. Vil du ha den med helmelk eller havremelk? Kunde, helmelk, takk. Barista, vil du ha noe å spise også? Vi har ferske kanelboller i dag. Kunde, å, det høres godt ut. Jeg tar en kanelbolle også. Barista, flott, det blir 75 kroner. Vil du betale med kort eller vips? Kunde, jeg betaler med kort. Barista, vær så god, her er kaffen og kanelbollen din. Kunde, tusen takk. På bussen. Passasjer, unnskyld, går denne bussen til sentrum? Sjåfør, ja, den stopper ved rådhuset og togstasjonen. Passasjer, perfekt. Hvor mye koster en billett? Sjåfør, det koster 40 kroner. Passasjer, jeg betaler med vips. Sjåfør, supert. Bare skann QR-koden her. Passasjer, takk. Når er vi fremme? Sjåfør, om cirka 10 minutter. Passasjer, flott. Takk for hjelpen. Hos frisøren. Frisør, hei, har du time i dag? Kunde, ja, jeg har time klokka 14. Frisør, perfekt. Hva ønsker du å gjøre i dag? Kunde, bare en klipp, takk, ikke for kort. Frisør, skjønner. Vil du ha litt oppklipp også? Kunde, ja, det hadde vært fint, etter klippen. Frisør, hva synes du? Kunde, det ser kjempebra ut. Takk. Frisør, så bra. Det blir 450 kroner. Kunde, her, vær så god. Frisør, tusen takk. Ha en fin dag. Kunde, i like måte. På apoteket. Kunde, hei. Jeg trenger noe mot hodepine. Ansatt, vi har Paracet og Ibux. Vil du ha tabletter eller brusetabletter? Kunde, vanlige tabletter, takk. Ansatt, skal du ha 10 eller 20 tabletter? Kunde, 20, takk. Ansatt, det blir 89 kroner. Kunde, her er kortet mitt. Ansatt, takk. Ha en god dag, og god bedring. Kunde, takk skal du ha. På restauranten. Servitør, hei, velkommen. Har dere reservert bord?
Gjest. Nei, men har dere et ledig bord for to? Servitør. Ja, dere kan sitte her. Vil dere ha menyen? Gjest. Ja, takk. Litt senere. Servitør. Er dere klare til å bestille? Gjest. Ja, jeg tar en biff med poteter. Gjest 2. Jeg tar en vegetarpizza. Servitør. Vil dere ha noe å drikke? Gjest. Bare vann, takk. Gjest 2. Jeg tar en brus. Servitør. Flott. Maten kommer snart. Servitør. Flott. Maten kommer snart. På hotellet. Resepsjonist. Hei, og velkommen til Hotell Norge. Har du en reservasjon? Gjest. Ja, jeg har bestilt et rom for 2 netter. Resepsjonist. Kan jeg få navnet ditt? Gjest. Ja, det er på Hansen. Resepsjonist. La meg sjekke. Ja, her er det. Du har et dobbeltrom med frokost inkludert. Gjest. Perfekt. Når serveres frokosten? Resepsjonist. Mellom 7:00 og 10:00 i spisesalen. Gjest. Tusen takk. På treningssenteret. Medlem. Hei, jeg er ny her. Hvordan fungerer medlemskapet? Ansatt. Hei. Vi har månedlige og årlige medlemskap. Vil du ha en prøvetime? Medlem. Ja, gjerne. Ansatt. Supert. Du kan bruke alle apparatene og bli med på gruppetimer. Medlem. Flott. Hvor er garderoben? Ansatt. Den er rett til høyre. Medlem. Tusen takk. På postkontoret. Kunde. Hei. Jeg vil sende denne pakken til Bergen. Ansatt. Vil du ha vanlig eller ekspresslevering? Kunde. Hvor lang tid tar vanlig? Ansatt. Cirka 3 dager. Kunde. Det er greit. Ansatt. Det blir 150 kroner. Kunde. Her er kortet mitt. Ansatt. Takk. Pakken din er på vei. Ha en fin dag. Kunde. Takk. I like måte. På biblioteket. Besøkende. Hei. Jeg vil låne en bok. Bibliotekar. Har du lånekort? Besøkende. Ja, her er det. Bibliotekar. Takk. Når vil du levere boken tilbake? Besøkende. Om 2 uker. Bibliotekar. Supert. Husk at du kan fornye lånet på nett. Besøkende. Tusen takk. På sykehuset. Pasient. Hei, jeg har en time hos legen klokka 10. Resepsjonist. Hvilket navn er timen registrert på? Pasient. Anders Olsen. Resepsjonist. Ja, her er det. Du kan gå til venterommet. Litt senere. Lege. Hei, Anders. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Pasient. Jeg har hatt vondt i halsen i flere dager. Lege. La meg undersøke.
Det ser ut som en lett infeksjon. Jeg skriver ut en resept. Pasient, tusen takk, doktor.